Den tomatplanta her, den har vært robust. Den har knekt ryggen to ganger. Første gangen så velta hele planta i vinden og hang over kanten her. Det var et brud der nede. Så retta jeg den opp og fikk på noe plankebiter her for å holde den oppe. Og andre gangen så datt parasollen overfor den, sånn at det hele potta sto på huet. Og jeg retta den opp igjen. Og jammen lever den i beste velgående. Og det der nede, det er erteplanter. Så de skal jeg ha over i noe annet om ikke så lenge. Jeg lagde den plattingen her, så blir jo alt veldig firkantet. Så at det kommer opp noen slyngplanter og litt kveike, det runder jeg bare av kantene. Så det er jo bare å røske vekk. Hvis det blir for mye av det egentlig. Sånn. Jeg synes det runder å gjøre litt koselig på en måte. Og her da så ble det litt for høyt ifra plattingen og det. Så jeg måtte lage et ekstra trinn. Og det er det jeg holder på med nå da. Siste hånd på verket.